Nå på lørdag er det strandryddedagen. Det er egentlig den første dagen i en stor kampanje over hele landet, hvor folk skal rydde strender, ikke bare en dag, men mange dager og helger over sommeren. Og det trengs, fordi plast i havet er det raskest voksende miljøproblemet verden har, og det er et stort problem for Norge. Norge er et land som har levd av havet bestandig, og fisk og sjømat er noe av det viktigste for norsk økonomi. Så både for økosystemene i havet og for norsk økonomi, så er det veldig viktig at vi holder havene våre rene. Og det kan du også være med på gjennom å melde deg til innsats. Det skal jeg gjøre på lørdag og flere andre ganger i løpet av sommeren. Det skal også aktivistene i RS Ung, og jeg håper at du også blir med for å sørge for at vi får et rent hav.